Vi har hverken Ronaldinho eller noe sånt. Eller Håkan, så vet jeg, men det er en annen god spil. Come on. Nice. Skuffet, skal du ha et kamp med slutt? Hva forstår jeg? Jeg tror kampen er skuffet. Men jeg vet, for sånn sett motsatt er det dyrt. Dyrt igjen igjen, men de vinner ut. Nei, følg med. Kom on da. Inn igjen igjen. Kom on. Det er ikke vits i for jeg å se på kampen når jeg er borte, for jeg bryr seg mer om bilen enn kampen. Stopp.